Hei og velkommen inn I en rykende fersk ny blogg eller websidesamling I WordPress. Nå skal vi titte på hvordan vi gjør denne WordPressen personlig og tilpasser den slik at vi kan lage en klasseavis. Det første jeg tenkte jeg skulle vise deg, det hvordan man gjør om språk, for mange ønsker kanskje å ha dette på norsk I stedet for på engelsk. Så la oss ta en titt på hvordan vi gjør det. Oppe I venstre hjørne så det et valg som heter My Site. Hvis jeg trykker på My Site så får jeg opp en meny, og lengst ned her borte til venstre så det et valg som heter VP, altså WordPress Admin eller Administrator. Trykker jeg på den, da går det litt tid, og så får jeg fram på skjermen mange forskjellige valg. Jeg går helt ned her der det står Settings, og så klikker jeg på Settings. Da får jeg opp en skjerm, og da kan jeg velge hvilket språk jeg ønsker å ha. Og hvis jeg blar meg langt nok ned her nå, så finner jeg norsk, NO-norsk, og så velger jeg det. Og så må man huske på å trykke på Save Changes. Jeg har også her muligheten til å gi siden min et navn, og jeg velger å skal kalle den klasseavis for klasse 6C. Undertitel, der kan jeg godt skrive I en høyskolen I Østfold. Du skriver inn selvfølgelig det du mener passer best hos deg, og så trykker jeg på Save Changes. Så skal jeg skifte språket på min bruker, og det kan jeg gjøre på to måter. Enten så går jeg nederst her og trykker på Modify Interface Language, eller så går jeg på valget som heter User, her borte til venstre, og så går jeg på Personal Settings. Da kommer vi til samme sted, og der står Interface Language, det står til engelsk, og da må jeg gå og bytte det til norsk, hvis jeg ønsker at menyene skal være på norsk. Så må jeg huske på å trykke på å lagre endringer, og da kan jeg oppdatere siden med å trykke F5, eller trykke på oppdater her oppe, og nå ser vi at nå har det forandret titel til mine nettsteder oppe til venstre her. Så klikker jeg på kontrollpanel oppe på toppen, og da kommer jeg til denne siden, det der jeg styrer og ordner det meste I forhold til bloggen min. Hvis vi ser øverst til venstre nå, så har vi to ting som allerede ligger her, som WordPress har prøvd å hjelpe oss med. Men I vårt tilfelle, som skal lage klasseavis, så det greit å få vekk dette her. Vi har ett innlegg. Hvis jeg trykker på dette innlegget, så dette det første vedlegget som heter First Blog Post. Og da kan jeg haka her, og så velger jeg at vi skal flytte den til papirkurven. Så klikker jeg på den, og så trykker jeg Bruk. Og da sletter jeg dette tullinnlegget som lå der til å begynne med. Så går jeg igjen tilbake på kontrollpanel, og da ser vi at nå var den bloggposten, den var borte, nå ligger det igjen to sider. Og vi vil begynne med blanke ark, så vi sletter også disse to sidene. Trykker her på Pages, går inn og haker av for About og Contact, som ligger der fra før, velger her nede på Handlinger, flytt til papirkurv, og også her trykker vi på Bruk. Vi trykker tilbake på kontrollpanel igjen. Bare fortell at borte til venstre her ligger det masse linker som vi skal titte på senere, men som det finnes da mulighet til å legge inn mediefiler og lenker og andre sider og så videre, kommer vi tilbake til. Det siste vi skal titte på her nå, det utseende. Vi har jo valgt I denne eksempelvideoen tema 2016, eller 17, eller 18, eller hva det må være når du lager den. Og så, altså her velger man temaer. Vit at ikke alle temaer som har den samme muligheten til å sette inn bilder, men 2016 har det. Jeg velger det valget som heter tilpass, og da kommer jeg inn I utseende valget for bloggen min. Jeg går da inn på den valget som heter toppbilde og klikker på den. Og så går jeg inn her. Her det en god del ferdiglagde bilder. Det jeg skal vise deg hvordan jeg setter inn et eget produsert bilde som jeg har laget I bildebehandlingsprogram GIMP, som på oppløsning 1200 piksler bortover og 280 piksler nedover. Og da trykker jeg på Add New Image, og så må jeg gå inn og trykke på Velg fil, så må jeg gå inn på harddisken min til å finne det stedet der jeg har dette banneret,
Og der har jeg et fil som heter Banner, og så trykker jeg på åpne. Og da lastes denne opp. Jeg velger her borte Select and Crop helt nede i høyre hjørne. Og da kommer den inn, og så får jeg en mulighet til å beskjære bildet. Det i de tilfellene der du har valgt et bilde som mye større. Men i og med at vi har valgt akkurat riktig størrelse nå, så skal det gå ganske så bra. Og så trykker jeg Skip Cropping, for jeg har det riktige. Nå skal vi se hvordan utseendet blir når jeg har lagt inn et bilde inn i loggen min, og den ser du på skjermen nå. Husk til slutt å gå opp i venstre hjørne og trykke på Lagre og publisere, slik at disse valgene du har gjort nå blir gjeldende for din klasseavis.